31. oktober i år, 2017, er det 500 år siden Martin Luther slo opp de berømte 95 tesene sine om avlatshandelen og kritikken av den katolske kyrkja på slottskirkedøra i Wittenberg. Trur med, eller si noen. Det er egentlig ikke så viktig om han spikret deg opp eller ikke. Det som er viktig er at han offentliggjorde kritikken sin, og med det skapte starten på det som ble en enorm stor debatt og en omveltende prosess i hele Europa. Luthers kritikk tok for seg noe av det mest grunnleggende som var, nemlig autoriteten til den katolske kyrkja, og han utfordret teologiske sanninger, og i kjølvatten av han så ble store politiske strukturer utfordret. Konge sto mot fyrste, teolog sto mot teolog, ektemann sto mot hustru. Den katolske kyrkja ble etter kort splittet i tre store retninger, og etter kort mange flere små retninger. Nye stater ble lagd, andre stater falt bort. Hvis du synes dette er interessant, så kan du følge vårt kurs om reformasjonen, som det står om her, som tar for seg reformasjonen i Danmark-Norge med et særlig djupdykk for reformasjonen i Nord-Norge, men selvsagt med alt plassert i et europeisk perspektiv og med den bredere europeiske konteksten rundt. Vær møtt på nett!